Ok. Det er jo litt krevende da, å forelese en del av de tingene her, fordi at koden blir stor veldig fort. Og jeg vet ikke om det er noen som har lest læreboka. Der ser dere det at han etter hvert får det samme problemet til og med i læreboka. At du går tom for plass på en måte. Han begynner å referere til eksemplene som ligger på din nettside og sånne ting. Så det jeg har heller lyst til å prøve er å gjøre det litt mindre, sånn som vi klarer å vise eksempler på forelesning, og så kanskje det er nok til at dere kan lese læreboka og få det litt lettere til. Men jeg skal være så grundig at jeg begynner med å opprette en database og sånne ting først. Og så er jeg litt lat, så jeg skal bruke de her dataene som han har lagd for oss. Det der skal jeg låne. Men bortsett fra det så skal jeg på en måte prøve å følge litt mitt eget løp. Så først så må vi opprette database og sånne ting, og det gjorde vi forrige forelesning også, men jeg skal gjøre det igjen den gangen her, bare for å ha gjort det. Alle sammen av dere, når dere tar opp administrasjonsgrensen etter til EasyPHP, dere får opp den her muligheten til å åpne PHP MyAdmin, og det skal vi. Og som vi diskuterte så vidt sist, at hvis dere har faktisk oppgradert til siste utgave av EasyPHP, så er det ikke så lurt å kalle databasen noe med test, for da vises den ikke. Så jeg skal opprette en ny en nå, som jeg kaller IB 102, kapittel 10, 01, bare sånn at jeg kan lage 99 i alle fall, før det blir konflikter, i tilfelle jeg har lyst til det. Og sammenligning er et eller annet, altså det betyr hvordan den behandler språket, og da tar vi ut F8 et eller annet, og siden det ikke er norsk, så ender vi ofte opp med svensk. Men det kan godt tenke seg at ut F8 general, altså general, også fungerer. Så her har vi den databasen vår. Den har, som det står her oppe, ingen tabeller. I stedet for å opprette tabell, så skal jeg bruke den SQL-koden for å opprette en tabell, i stedet for å klikke meg gjennom her. Men før jeg gjør det, så må jeg jo ha en bruker. Eller egentlig så trenger jeg ikke det, men i hvert fall før jeg lager PHP-skripten min, så jeg skal lage meg en bruker. Nå ser dere at siden jeg har så dårlig oppløsning, så kommer det en mer-knapp her, men der har vi privilegier, heter det så fint. Det betyr altså hvem som har tilgang. Jeg skal legge til en bruker. Jeg synes det er lurt. Jeg synes ikke dere skal drive og bruke root i skripta deres, for det er utrolig dårlig vane, for root kan gjøre hva som helst. Så han her, i mine skript så bruker jeg bare Hans, som er navnet mitt. Og så, for å være veldig enda sikrere, så sier jeg at det her gjelder bare på localhost. Det betyr at hvis det kommer en eller annen tulling som prøver å koble seg direkte på databaseserveren fra et annet sted i verden, for at han har funnet ut passordet mitt, så blir han blokkert. For den her virker bare hvis du er på samme server. Passord. Ja. Kanskje 1, 2, 3, 4 passord. Det er jo veldig trygt. Ja. Finn på noe litt bedre da. Og så kommer da det som er litt viktig, hva du skal velge. Du kan faktisk velge å opprette en database her med samme navn som den brukeren, hvis du i full fart bare skal opprette en testdatabase. Men det vanligste er enten å gi rettigheter med jokertegn, eller gi alle privilegier. Nå skal jeg gi alle, selv om jeg argumenterte i forrige forelesning på at det kanskje ikke var så lurt å gi alle. Så skal vi se hva alle innebærer. Og så er selvfølgelig den utførknappen godt skjult helt nederst. Du har lagt til en ny bruker. Ta dere gjerne tid til å se gjennom den SQL-koden som står her. Jeg går ikke gjennom den nå, men den viser for eksempel den siste linja der. Det er den klassiske måten å gi en eksisterende bruker alle rettigheter på en database. Det er en kjapp måte å lære seg litt SQL uten å sette seg ned med manual. Okay, jeg går tilbake til privilegier. Nå ser dere at
Hans er, han har tilgang på localhost, og han har tilgang på alle tabeller på den databasen, det er derfor det står jokertegn. Og så kan vi gå inn på han og se hva betyr alle privilegier. Og da ser dere at først så er det data, og det er egentlig de der vi trenger. Ikke sant? Det er å select, det er å lese, og insert, det er å opprette, oppdatere, og delete, det er å slette. Struktur, de trenger vi egentlig vanligvis ikke. Fordi at vi kan opprette tabellene utenfor skriptet vårt. Men hvis det er sånn at vi vil at vi skal kunne opprette tabeller i skriptet, så må han i hvert fall ha lov til å kjøre create, som er den første. Og hvis den skal få lov til å endre en tabell, så må han få lov til alter. Og hvis han skal få lov til å legge til indekser, så må han ha index. Og så etter hvert nå så begynner dere å lukte at, ok, her er det ganske mange ting å ta hensyn til. Derfor så ender man veldig ofte opp med å gi bare alle privilegier. Men hvis dere lager noe som er veldig sensitivt, så er det lurt å gå gjennom. Ok, tilbake til tabellen, og da ser vi at her er det ingenting. Men nå kunne jeg brukt det grensesnittet, men nå skal jeg bare opprette den. Og da går jeg tilbake her, og så klipper jeg ut den. Og så utfør. Og så kan vi gå på struktur, og da ser vi at det har kommet en database, en tabell her, unnskyld. Og her er det ingenting inne. Du kan se på strukturen hvis du vil. Auto increment og bla bla bla. Og nå skal jeg kjøre den der en gang til. SQL. Og nå skal jeg selvfølgelig gjøre en feil da, var det jeg tenkte jeg skulle vise dere. Nå prøver jeg å opprette en tabell som finnes. Så står det her. Den finnes allerede, og så står den feilkoden foran, som du får opp hvis du bruker den der MySQLIR-num. Så hva gjør man da hvis man skal alltid ha det sånn at et skript skal nullstille tabellen hvis den finnes fra før? Og da dropper man den først. Så jeg tenkte bare jeg skulle vise det før vi kjører videre. SQL. Det var litt lite det her. Ser dere det? Nei. Sånn da. Drop table kontaktperson if exists, og så oppretter du den. Det er hvis du skal nullstille hele systemet ditt, men du ikke vil klikke på slett tabell og sånn, så kan du legge det der inn i koden din. Det er selvfølgelig veldig dumt, for da sletter du jo alt. Med forbehold om at jeg har skrevet rett nå. Ja da, jeg har virkelig lyst til å gjøre det der. Skal vi se. If, må jeg slå opp? If exist? Nei, if it. Det er så bra. Da gjør vi sånn. Og som dere gjør også. Drop table if exists. Og så ser vi hva som står her på. Og ja, ser dere at jeg har byttet om rekkefølgen? Drop table if exists, og så navnet på tabellen. Sånn går det. Og da prøver vi en gang til. Hvorfor gjør vi det da? Hvorfor har vi med... Skal vi se, det var den jeg skulle ha med. Sånn. Og da fikk vi bort den. Dette blir bra. Prøver igjen da. Drop table if exists. Og så kjører vi. Og så ser jo den her at jeg har lyst til å gjøre den, og det gikk helt fint. Hvorfor har jeg med den der if exists? Jo, det er jo fordi at hvis jeg prøver å slette en tabell som ikke finnes, så får jeg også en feilmelding, sant? Så det er masse MySQL prøver å passe på oss. Ok. Nå kommer det. Ingenting inni, vi må ha litt inn.
Ja. Nå trenger jeg egentlig ikke gjøre det her på tabellnivå. Jeg kunne gått helt på toppnivå og gjort det bare her. Så da gjør jeg det. Så vi setter bare inn informasjon her. Og grunnen til at han i læreboka gjør det på litt forskjellig måte, det er bare for å vise at noen av de her har standardverdier, og andre av de har det ikke. De er valgfrie om du vil fylle ut. Når det gjelder ID-en, så kan du utelate den, for at den autoinkrementeres og sånn. Det er derfor han har gjort det sånn. Slå opp i læreboka hvis du har lyst til å... Struktur. Der har vi fire rader. Og så ser dere at litt irriterende at den viser både teksten og knappen her, så det tar litt mye plass, men på en skjerm med vanlig oppløsning så går det der bra. Person-ID og navn og bla bla bortover. Med utgangspunkt i det her så kan vi begynne å leke oss litt. Så det første jeg skal gjøre er faktisk å se på det eksempelet i læreboka før vi kanskje lager noe sjøl. Så det den her. Vi kan vel ekspandere den. Dere ser, eller? Ja. Og dere ser selvfølgelig at det her er ugyldig HTML og sånne ting. Det er bare for at det tar så mye plass å skrive headerne og sånn på alle eksemplene. Så dere må skyte både meg og lærebokforfatteren for det. Det jeg tenkte jeg skulle gjøre nå, grunnen til at jeg gidder å vise det her, det er at nå skal jeg ta den koden her og gjøre den om fra MySQL til MySQL-i. Det er jo bare en i stort sett, men bare sånn som dere vet det. For det første så kan vi jo kjøre den koden her. Og da får vi jo selvfølgelig bare en hel haug med advarsler. Jeg har ikke tilgang for bruker. Nei, for at han heter jo ikke bruker, han heter Hans, og så videre. Så vi får gå inn og rette litt. Han het Hans, og passordet mitt var 1234. Ser dere en farlig ting med en gang? At passordet ligger åpent tilgjengelig i skriptet, så enhver som kan lese skriptet ditt, kan lese passordet. Og det der er en ulempe, som noen gang tilsier at man egentlig ikke bør ha en veldig privilegert bruker der. Ok, prøver å kjøre på nytt. Den der er litt... Nå, det her, koden er jo skrevet veldig dårlig, uten feilsjekking. Så det som den sier nå, det er at MySQL fetch array expects parameter 1 to be a resource, boolean given. Den der er litt tøff hvis dere ikke har sett den før. Hva er det som skjer? Ok, så det var på linje 15. Så her nede så skjer det noe gærent. Men det er selvfølgelig ikke der det gærne skjer. Det er allerede oppe på linje 7, hvor du prøver å binde deg til en database. For databasen min heter jo ikke prosjektdatabase, den heter noe annet. Men her ser dere, hvis dere ikke passer på, så blir feilmeldingene veldig rare. Så vi kan prøve å endre den til, hva var det? IB 102 kapp 10 01, og jeg ser at jeg har skrevet feil. Var det sånn? Ja, nå gikk det litt bedre. Tegnsettfeilen er fordi at skriptet sier jo ingenting om hvordan tegnsettet er. Og så har jeg byttet at UTF-8 og læreboka bruker et eller annet. Sånn da, det var litt bedre. Vi må se litt mer på den koden her. Det første vi skal gjøre er å gjøre den om til MySQLi. Så hvis vi gjør sånn, bytter inn en i overalt, så har jo dere kanskje fått med dere at det går ikke bra. Der. Og så helt nederst. Lagre. Så vi tar og gjør sånn.
flytter databasenavnet opp til hit. Jeg kan ha det stående her til etterpå som referanse. Og kommenterer ut den der selekten, fordi at det får vi i tilkoblingen. Skal vi se. Ja. Jeg hadde vel forventet at den funket nå da. Linje 12. String given. Ja. Skal vi se på funksjonen for den da? Kanskje vi finner ut da. Så ser vi at de har byttet rekkefølge. Ser dere det? Her altså. Legg merke til igjen at den sier objektorientert stil og prosedural stil. Og der er den vi er ute etter. Og der kommer linken først. Som altså er tilkoblingen til databasen, og så kommer selve spørrestrengen som parameter nummer 2. Hvis vi ser på koden min, eller lærebokforfatteren sin, så er det omvendt. Hvis vi slår opp i den gamle funksjonen, så ser dere at den trengte egentlig ikke linken i det hele tatt. Den var frivillig, men spørringen kom først. Så der var det faktisk en forskjell til da, som jeg ikke var klar over. For at jeg driver ikke å bytte mellom de her. At det holder ikke bare å dytte inn i-en, dere må bytte om rekkefølgen nå på query-biten. Det er jo litt kjedelig da. Det betyr at det er masse arbeid for dere hvis dere skal se på eksemplene. Tilkoblingen først, og så spørringen. Nå da. Yes. Men da har vi gjort det en gang, det er vi enige. Skal vi gå tilbake til koden vår her i Eclipse. Dyttet en i-er. Fjernet select db fordi at vi har med databasenavnet som fjerde parameter. Og så på query så må vi da bytte om rekkefølgen på tilkoblingen og spørrestrengen. Ok? Det her, jeg håper dere er med meg og gjør det her da. Fordi at da blir utbyttet deres være innmari mye større. For lærer dere MySQL, så er det som sagt dødt om et år. Da er det fjernet, borte vekk. Ok, så det vi vet når vi bruker, nå skal jeg utvide denne bittelitt randet, sånn som han gjør senere i sin kode, det er at når vi bruker denne fetch array, så leser den, ja, der står det array der, ja. Jeg skal bytte ut den til Asoka, jeg måtte litt øyeblikk. Når du bruker den, så leser du en og en rad. Den funksjonen, altså, den fungerer sånn at den leser en og en rad fra resultatet ditt. Og når du er kommet til den siste raden, det ikke er flere igjen, så returnerer den falsk, altså usann, mener jeg. Derfor så kan du ha en valgløkke sånn som det her. Og det er den vanlige måten å gjøre det på. Så lenge det er flere rader i resultatet ditt, så leser jeg de. Leser, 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 helt til det ikke er flere igjen, og da blir det false. Og da stopper den while-løkka der. Man kan lage en for-løkke, og så bruke denne funksjonen som gir deg antall rader i resultatet ditt. MySQL i num-rows. Og så bruker jeg for-løkke. Men jeg vil nesten alltid se den while-løkka som den typen her. Som dere ser så funket det med array her, men jeg skal bare ta en print der av rad, sånn, die, brutalt der. Så må vi få med en pre foran, sånn som vi kan se på det her, sånn.
Det her snakker læreboka om, og jeg vil også si det til dere. Ser dere en rar ting her? Du får det dobbelt, ja. Og det, vi vil ikke det, altså. Fordi at hvis vi skal begynne å løpe gjennom det her, så får vi resultatene to ganger. Så derfor så gjør vi sånn, den andre tingen vi gjør, det er sånn som jeg sa på forelesningen, heldigvis så sa jeg det, vi bruker alltid ASOC, Associative Return, og hvis vi kjører den koden en gang til da, ser dere, da ser det veldig lekkert og fint ut. Det der er en rad, nå tok jeg bare ut en rad, jeg tok ikke ut alle radene, men bare en rad, og så avslutta jeg. Så da ser dere at dere får et array, eller matrise da, som boka sier, hvor nøklene er navnet på kolonnene dine, og så får du verdiene. Som gjør det veldig lett å jobbe med seinere. Når jeg sier at du får navnet på kolonnene dine, så er ikke det helt sant. Du får navnet på det som du har tilordnet i koden din. Dere har kanskje ikke sett den der, men du kan, i stedet for å bruke kolonnenavnet, så kan du gi dem et alternativt navn. Så du kan si at fornavn skal returneres som F, og etternavn skal returneres som E. Hvis vi lagrer nå, så kjører vi koden på nytt, så håper jeg at fornavn blir til F, og etternavn blir til E. Så bare husk på at det er ikke egentlig navnet på kolonnene, men det er de navnene som dere har gitt til kolonna i SQL-koden. Men hvis dere lar være å bruke den her konstruksjonen, hvis dere tar bort den, så vil dere alltid få kolonnenavnet. Men i vanlig kode så vil av og til de kolonnenavnene være veldig lange, eller så har man kolonnenavn som er hentet fra en annen tabell som er joinet og så videre, og da vil dere se as være brukt. Ok. Da tenkte jeg at vi skulle gjøre noe fornuftig her. Begynne starten på en liste av alle sammen. Så ID-en, det er lik rad person-ID. For det ser vi jo her. Og hvis jeg skal presentere den brukeren her til noen, til en folk som ikke er programmerere, så er det ikke naturlig å ta med ID-en. Du vil bare ha navnet hans, og e-postadressen hans, og telefonnummer eventuelt. ID-en er en intern ting. Den er brukt for å være en unik identifikator i databasen din, så den vil du typisk ikke ha med. Så hva må vi ha da? Vi må først ta en bare starte en tabell her. Og så har vi en TR. Bare avslutte den. Nå kommer jeg. Supert. Hva har vi da? Vi har fornavn, etternavn og e-post. Ta etternavn først da. E og F og EP. Lat. Sånn. Så inni denne while-løkka her nå, så skal vi skrive ut en og en rad, og da vet jo dere at hvis vi ikke er så nøye på det her nå, så skriver vi bare ekko tr. Nei, vi kan dytte det til slutten. Vi kan gjøre det. Neida. Neida. Det er ikke så nøye. Så avslutter vi den, og så skal vi skrive ut en celle for hver enkelt. Og da var det dumt å bytte ut der oppe, så det skal jeg fikse etterpå. For each rad as felt. Ekko TD TD
Og da er det feltet vårt som kommer der. Og da kan jeg ikke bytte om rekkefølge sånn som jeg gjorde her oppe. Da kommer fornavn først. Og så etternavn. Og så e-post. Så kan vi ta bort alt det andre dillet der, vekk med det. Og den der vil jeg ha øverst. Og så skal jeg vise litt... Ok, ja. Jo da, det er det vi skal frem til nå. Det er veldig bra. Det er nettopp det vi skal frem til. Så hvis vi kjører den koden på nytt nå, så ser du at vi får en fin tabell. Fornavn, etternavn, og så, som du sier, den der dustete person-ID-en står der, og den er det jo ingen andre enn vi som er utviklet som vil vite. Og så e-posten til slutt. Og da, hvordan fikser vi det? Nå forventer jeg at dere svarer. Neida, men jeg har en grunn. Ok, det er et godt poeng. Vi kan droppe den i selekten. Men jeg vil bruke den ID-en for å lage en lenke til en side for å redigere. For i den oversikten her nå, så vil jeg i første lånne her ha en lenke, klikke edit, ikke sant? Så det, vi slipper ikke så billig unna. Men det var forslag nummer 1. Droppen fra selekten. Så det er et bra forslag. Jeg synes det var veldig bra at du sa det, for ofte så er det løsninger. At du er litt mer spesifikk på hva du vil ha. Men bortsett fra det da. Mm-hmm. Så det du sier, det er at if, men da må vi ha sånn som det her, key felt, if key er lik personen i det. Hva gjør vi da? Da tar vi continue, hopper vi bare over den, ikke sant? Ellers kan du gjøre det omvendt, hvis den er ulik person-ID. Skal vi bare se om det... Nå er den borte. For da hopper vi over den. Men det enkleste måten å gjøre det på, er noen som ser den. Nei, det er å bruke unset. For jeg har tatt vare på den på linje 24. Da kan vi bare si unset. Så slipper du all den testingen i loopen. Det går fortere også. Jeg har jo allerede tatt vare på den, så hvorfor? Jeg bare sier at jeg er ferdig med den. Unset sier jeg her på linje 25. Da forsvinner den, og da trenger jeg ikke sjekke for den når jeg kommer ned hit. Og da ser du at vi får samme resultat. Så... Men nå skal vi hive på den redigeringslenka. Endre, kanskje vi skal kalle det. Endre. Så echo. Og da må vi bare ha en lenke som peker til et eller annet. Og som har en... tekst som sier kanskje endre. Og inni der så må vi ha med ID-en på et eller annet vis. Så vi endrer riktig person. Og så må den peke til et skrift. Et eller annet skrift. Kanskje den skal bare peke til det skriptet her. Ja, vi kan lage et nytt et. Endre person. Punktum POP. Spørsmålstegn. ID er lik. Det er en helt streit måte å gjøre det på. Men vi kan... Hvis vi har lyst, så kan vi bare si sånn nå, altså vi, og la det skriptet gjøre flere ting, men for akkurat nå så gjør vi det sånn. Det er helt greit det. Blir det her rett da? Ja da. Det blir vel nesten rett. Mangler en semikolon. Det lyser jo rødt på skjermen, jeg er ikke vant til å se på sånn. Selvfølgelig, hvis vi klikker på den der, så får vi jo bare beskjed om at det skriptet finnes ikke. Jeg har jo ikke laget det enda, men dere ser at det står endre person, ID er lik 1. Og hvis jeg går ned på den her, så står det endre person.
i det lik 3. Nå er vi snart i posisjon til å lage den siden som lar deg endre han her. Spørsmålet er om vi gidder å gjøre det her, om det er bedre å gjøre det nede i labben. Men vi har i hvert fall gjennomgått hvordan komme oss fra MySQL til MySQLi. Vi har sett på at det er lurt å bruke den ASOC-varianten for å få ikke-duplikate verdier. Vi har sett på for each når du skal løpe igjennom, gjerne kombinert med unset for de tingene du ikke vil ha. Fordi at det er ikke alltid det passer å fjerne det fra selve spørringen, selv om det er av og til også en løsning. Når det gjelder bruken av for each her, da, så ser dere at det er en ulempe med det, det er at jeg får ikke bytte om rekkefølgen på feltene. Så det må jeg da eventuelt bytte om i spørringen. Jeg kan jo gjøre det her oppe og si at jeg vil ha etternavn først. Og så må jeg da gjøre det samme her nede. Sånn, og så fikk jeg etternavn først. Nei, jeg kan lurt på det. Ja? Hva er den første og den fjerde? Hva er en, og så er tre eller mer på slutten? Eller hva er... Første og fjerde. Nå datte jeg helt av. Første og fjerde. Ja, hvis du tar... Nei, det er som tredje, tror jeg, på en her. Jeg vet ikke om det var... ID-ene? Ja, ID-3-ene. Nå kommer sånn... Jeg vet ikke om det. Så kommer det 1, 2, 3, 4. Det er bare... Nei, det er så lenge... Det er de ID-ene du har brukt i databasen din. Hvis du går tilbake... Person-ID, 1, 2, 3, 4. Åja, skal vi se, nei da, det har ikke noe å si i det. 1, 4, 2 og 3. Det er sortert etter, står det bare, order by etternavn, ser du? Det er derfor det kommer i den rekkefølgen. Der har du den. Så det er grunnen til at den kommer i omvendt rekkefølge. Og det er naturlig å sortere det etter et eller annet som vi forholder oss til. Ja, hva var det jeg holdt på med? Jo, jeg holdt på med å argumentere på at for each, som jeg bruker her nede, er en veldig hendig konstruksjon, fordi at du kan skrive bare felt, og bruke det på linje 29, og slippe å skrive rad, klammeparentes og nøkkelnavn, og skrive det masse ganger, så du skriver mye mindre, men det gir deg mindre fleksibilitet på å endre rekkefølgen på ting. Fordi at du så at hvis jeg skulle endre rekkefølgen, så måtte jeg altså opp på linje 10 i SQL-spørringen og endre rekkefølgen der. Så bare vær klar over det at den for each her nede gir deg noen fordeler, men også noen ulemper. Jeg tror jeg stopper her nå. Jeg føler ikke for å sitte og skrive så mye kode for dere. Det jeg ville gjort hvis jeg var dere, var å ta det her eksempelet videre. Lage et skjema hvor du kan opprette en bruker, et hvor du kan slette og et hvor du kan endre. I stedet for å se på det digre eksempelet som er i læreboka, så heller ta utgangspunkt i denne brukertabellen, som er mye enklere. For at i hans eksempel så er det, må du ta hensyn til opplasting av fil, og du skal ta hensyn til masse felt og så videre. Det som jeg heller kan gjøre nede i labben, det er å slå på prosjektøren, og så kan vi heller vise noe kode på tavla og diskutere det hvis det, hvis det blir vanskelig. Men at jeg skal sitte og gjennomgå enda mer kode nå, det tror jeg er meningsløst. Dere er trøtte og slitne nok som det er. Men vi kan ta et avsluttende spørsmål eller to, hvis det er noen som lurer. Nei. Kan du, ja, det var det spørsmålet. Ja, det var bare om du kunne legge ut den filen der, eller sende den på... Jo da, det kan jeg gjøre. Jeg kan sende akkurat den filen der, som er en endret versjon av den 10.1 PHP, og sende den på e-postlista nå rett etterpå, ja. Det kan jeg gjøre. Ellers så kan jeg allerede nå avsløre at neste opplegg blir å ta den oppleggen som dere har gjort nå, og brukt filer og gjøre dem det til en databaseløsning. Det blir neste opplegg. Greit, da takker jeg for oppmøtet.